Skal du hjem? Alfred sier at du har blitt så flink brannmann. Rikke Morukker, dette er mer. Snart tror jeg du må klare deg alene. Han snakker med seg selv. Hvor har du det fra? La han være i fred. Det er noen som drar rundt og tenner på. Hør du at det er noen her på? Han virker lokalt kjent. Det verste som kan skje nå er. Nei. At det begynner å brenne her.